Ja, god søndag. Og det var veldig flott å se og høre deg, dere som sang så flott. Den energien skulle jeg ønske vi hadde hatt alle sammen. Og at vi sang det ut for deg vi også møtte på vår vei. Takk skal dere ha. Veldig flott. Og så beklager jeg at jeg gjerne kommer til å være ikke helt snakket som dere forstår alt. Men nå kan dere jo, nå kan vi jo gjøre en test. At jeg stiller et spørsmål eller to til slutt, og så skal jeg høre om dere har fulgt med. Er det deal? Good. Jeg har med tre bøker som ligger bak der. Den ene har jo Knut Hegle, som vanlig går her, så dere vært med og oversatt fra dansk av Karsten Hjort Pedersen. Den boka har jeg hatt med her før, tror jeg. Navn av å leve. Den moderne fariseismens ansikter. Og nå skal dere få den for 200 kroner i dag. Det er en veldig sterk bok, nærgående bok, som det er vel verdt å bruke tid sammen med. Så vet dere at vi har gitt ut en bok som, av Ove Eiche, som heter «Da Gud grep inn», vitnesbyrd fra de som kom, når mange som kom til tro på forskjellig vis. Den boka har vi trykt og solgt i 11 000 eksemplar, og nå når vi skulle trykke den opp igjen, så kom Ove og sa at han ville revidere den litt, og så ville han supplere. Så nå er den utvidet med en 3-4 vitnesbyrd i tillegg. Da Gud grep inn, det er en veldig fin bok å kunne gi til evangeliseringsformål til noen som du ber for. Den koster nå 150, men for sakens skyld så sier vi 100 i dag for den som har vunnet tal. Og så har vi gitt ut for noen år siden en bok som heter «Mordet på Jesus». Det er egentlig en påskebok. Det er forfatteren John MacArthur som går igjennom påskeevangeliet slik som det er gjengitt hos Matteus. Og denne får dere ikke lov å klage på om dere finner noen trykkfeil, for det er der i denne boka. Men den skal dere også få for 100 kroner, nettopp fordi at det der er noen trykkfeil i den. Men innholdet er det ikke trykkfeil i. De ligger bak der, og der står et nummer som dere kan vipse til hvis dere vil se på deg og ta dem med. Hvor lenge er det til jul? Hvor lenge er det til jul? 9 måneder. 9 måneder. Det er 9 måneder til jul. Og det er bakgrunnen for teksten vår i dag. At det er 9 måneder til jul. Da går det veldig fort, og det, jeg registrerer jo at det er de som ikke finner det bryet verdt å ta ned julelyset før vi nærmer oss jul igjen. Så sånn er det nå. Men det er 9 måneder til jul. Og det, teksten i dag er Marias budskapsdag. Og den finner vi i Lukas evangeliet kapittel 1 og fra vers 39. Lukas 1, 39. Og vi leser Jesu navn slik. Men Maria brøt opp i de dager og skyndte seg til fjellbygdene, til en by i Juda. Hun kom inn i Sakarias hus og hilste på Elisabeth. Og det skjedde at da Elisabeth hørte Marias hilsen, da sprang barnet i hennes liv. Elisabeth ble fylt med den hellige ånden.
Hun ropte med høy røst og sa: «Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er frukten av ditt mors liv. Hvordan kan det hende meg at min Herres mor kommer til meg? For se, da lyden av din hilsen nådde mitt øre, sprang barnet i mitt liv av fryd. Salig er hun som trodde, for fullbyrdet skal det bli som er sagt henne av Herren.» Herre Jesus Kristus, dette er ditt ord, og nå ber vi om at du ved din Hellige Ånd kunne komme nær til oss og forklare og åpne og tolke ditt eget ord også inn i våre liv. Det ber vi om i Jesu navn. Amen. Evangelisten Lukas, forresten en briljant historieskriver under den Hellige Ånds inspirasjon. Han begynner sitt evangelium med å fortelle om to under. To under som faktisk fikk stor betydning, ja, jeg våger å si, avgjørende betydning for historien. Men forandret historien. De to undrene, de finner sted på to atskilte og forskjellige steder. Langt fra hverandre egentlig, etter datidens målestokk. Og de finner sted i to helt ubetydelige landsbyer. Det den første underet beskriver døperen Johannes sin unnfangelse og fødsel i en landsby i Judaland. Vi vet ikke engang navnet på den landsbyen. Det var om døperen Johannes, husker du, Jesus sa: «Se, jeg sender min budbærer foran deg. Han skal rydde din vei for deg.» Sannelig, sa Jesus, noen større enn døperen Johannes er ikke reist opp blant deg som er født av kvinner. En betydelig person, sa han. Den andre underet er unnfangelsen og fødselen av Jesus Kristus, Guds sønn, verdens frelser. Og hvor skjedde det? Jo, det skjedde i en, på den tid, veldig ubetydelig og ukjent liten landsby som hette Nazaret i Galilea. Folk enda i Israel ville sagt det in the middle of nowhere. Og det er i hvert fall like ubetydelig da som jeg tror Kverneland og Frøyland vil være for Europa. Helt ukjent. To under. Vi møter to kvinner som viser seg å være i slekt med hverandre. Den ene er Elisabeth. Og det står at hun var langt opp i år. Og hun var barnløs. Og nå var hun enda blitt så gammel at hun var over den alderen der det var mulighet for å få barn. Men så, ved et guddommelig under, unnfanger hun forløperen til Jesus Kristus, forløperen for Messias, med sin mann Zakarias i sin høye alder.
et under. Den andre kvinnen er helt i den andre enden av aldersskalaen. Det er Maria, tenåringsjenta, kanskje 14, 15, 16 år bare. Tenk på det. Hun, som jomfru, blir med barn ved den hellige ånd. Ja, den høyestes kraft kommer over henne, og hun unnfanger liv. Enda hun sier, jeg vet ikke om mann i mitt liv. Om disse to kvinnene vet vi ikke veldig mye om deres gudsliv. Men det står om Elisabeth og Zakarias, for den del, hennes mann, at hun var rettferdig for Gud, og at hun vandret ulastelig etter Herrens bud og forskrifter. Har vært et fint ektepar. De var rettferdige for Gud. De vandret ulastelig, sier skriften om deres liv. Om unge Maria så står der at hun hadde funnet nåde hos Gud. Det er det vi vet om hennes utvelgelse. Hun hadde funnet nåde hos Gud. Fantastisk. Disse to kvinnene fikk begge himmelbesøk på helt usett vanlig vis. De fikk besøk av den samme engelen, engelen Gabriel. Bare en annen plass i skriften er engelen Gabriel nevnt på navn, og det er til profeten Daniel, når han kunngjør han synene om hva de betydde. Da kom Gabriel, står der, og forklarte skriftens, eller Guds ord for Daniel. Nå kom han til to kvinner. Himmelbesøk. Og begge blir fortalt av denne engelen Gabriel om noe helt umulig som skulle skje i deres liv. Og ikke bare det, men de får også klar beskjed om hva navnet på barnene som de skulle få skal være. Til Maria kom budet, du skal kalle han Jesus. Og til Elisabeth og Zakaria så fikk de beskjed om han skal kalles Johannes. Johannes. Gabriel kom først til Elisabeth og Zakaria. Eller egentlig først til Zakaria, mannen til Elisabeth. Han var en av vel 20.000 prester, som etter en skiftordning tjenestegjorde ved tempelet i Jerusalem. Og da stod, vi leser slik i kapittel 1, vers 8. Det skjedde da turen var kommet til hans skift, og han gjorde prestetjeneste for Gud, at det falt på ham ved loddtrekning, slik skikken var i prestetjenesten, å gå inn i Herrens tempel og brenne røkelse. Hele folkemengden sto utenfor og ba i røkeoffer et stund. Da
viste Herrens engel seg for ham. Han sto på høyre side av røkofferalteret. Og Zakaria, han ble forferdet da han så han, og frykt falt på han. Men engelen sa til ham, frykt ikke, Zakaria, for din bønn er hørt. Din hustru Elisabeth skal føde deg en sønn, og du skal gi ham navnet Johannes. Han skal bli deg til glede og fryd, og mange skal glede seg over hans fødsel, for han skal være stor for Herren. Vin og sterk drikk skal han ikke drikke, og han skal bli fulgt av den hellige ånd like fra sin mors liv. Og mange av Israels barn skal han omvende til Herren deres Gud. Han skal gå foran ham i Elias ånd og kraft, for å vende fedres hjerter til barn og ulydige til rettferdige sinnlag. Han skal forberede et folk velskikket for Herren. Zakaria sa til engelen, hvordan skal jeg vite dette? Jeg er jo gammel, og min kone er kommet langt opp i årene. Engelen svarte og sa til ham, jeg er Gabriel, som står for Guds åsyn. Jeg er sendt for å tale til deg og bringe deg dette gledesbudet. Se, du skal bli stum og ikke kunne tale før den dagen når dette skjer, fordi du ikke trodde mine ord som skal bli oppfylt i sin tid. Og når han var ferdig med tempeltjenesten, så reiste han hjem til denne landsbyen i Juda. Og så skjedde det kort tid etter akkurat det som Gabriel hadde sagt, at Elisabeth ble med barn. 6 måneder senere, så blir den samme engelen Gabriel altså sendt av Gud til en by i Galilea som hette Nazaret. Til en jomfru som var forlovet med en mann som hette Josef av Davids ett, og jomfruens navn var Maria. Engelen kom inn til henne og sa, «Vær hilset, du som har fått nåde! Herren er med deg! Velsignet er du blant kvinner!» Men hun ble forferdet over hans ord og grunnet på hva slags hilsen dette kunne være. Og engelen sa til henne, frykt ikke, Maria, for du har funnet nåde hos Gud. Se, du skal bli med barn og føde en sønn, og du skal gi ham navnet Jesus. Han skal være stor og kalles den høyeste sønn. Gud Herren skal gi ham hans far Davids trone, og han skal være kong over Jakobs hus til evig tid. Det skal ikke være ende på hans kongedømme. Men Maria sa til engelen, hvordan kan dette gå til, da jeg ikke vet om mann? Engelen svarte og sa til henne, den hellige ånd skal komme over deg, og den høyestes kraft skal overskygge deg. Derfor skal også det hellige som blir født kalles Guds sønn. Og se, Elisabeth, din slektning, har også unnfanget en sønn i sin høye alder. Hun som ble kalt ufruktbar, er nå alt i 6. måned. For ingenting er umulig for Gud. Da sa Maria, se, jeg er Herrens tjenerinne. Det skjer meg etter ditt ord, og engelen forlot henne. To kvinner på 2 forskjellige plasser, nå fører Lukas oss dit at disse møtes. Det er teksten i dag. Der møtes disse 2 kvinnene, den gamle og den unge. Hva er meningen? Hvorfor? Maria har jo nettopp blitt fortalt noe som var absolutt umulig og uforståelig for henne. Det var så fullstendig utenfor enhver fornuft at Maria måtte lure på, du,
Hva det som skjer? Drømmer jeg? Det virkelig? Aldri har noen kvinner hørt slike ord. Mor til Guds sønn. Hun hadde hørt profetiene lest. Hun var en rettferdig kvinne. Hun ventet og trodde på skriftene. Men meg? Skal jeg bli mor til Jesus? Til Messias? Jeg tror det så kverner i unge jenters hoved. Hun hadde det ikke lett, det jeg overbeviste om. Og på toppen av alt, så tror jeg at det gikk ikke lenge før ryktene begynte å gå. Maria har vært utro. Josef leser om, han ble jo satt i en helt umulig situasjon. Og det står at han ville skille seg fra henne i stillhet, bryte forlovelsen. Det var hjemgått med skilsmisse. Alternativet var å la Maria gå. Og da visste han godt hva som skjedde, for da ville hun bli steinet for utroskap. Forferdelig. Så Gud måtte enda sende englebesøk til Josef for å overbevise han om tana tillegg. Men engelen hadde gitt Maria et tegn. Elisabeth, din slektning, hun har også unnfanget en sønn i sin høye alder. Ingenting ser du er umulig for Gud, Maria. Og Maria forstod det. Her var en slektning som selv hadde opplevd det umulige, og som kunne verifisere og kanskje forstå det som hadde skjedd henne. Å møte Elisabeth ble for Maria en bekreftelse på sannheten av engelens ord. Så umiddelbart etter englebesøket, så legger hun i vei. Og jeg skal si deg, det var ikke en sånn liten tur å ta ut på for Maria. Det var en reise på 2-3 dager fra Nazaret til denne byen oppe i landsbyen i Judea. Og det var på toppen av alt helt uvanlig at så unge jenter foretok en så lang reise alene. Vanligvis så måtte de beskyttes av sine foreldre. 2-3 dager traske unge jenter opp for å treffe sin slektning. For engelen hadde sagt det. Du kom inn i Zakarias og Elisabeths hus, og så helst du på Elisabeth. Kan du se de for deg, den gamle og den unge? Da møtes de, ingen andre kjente de. De satt hver for seg med guddommelige ord og løfter som skulle ha avgjørende betydning for deg og meg. Det å helse i den kulturen, det var ikke gjort med å si hei. Det var en lang fortelling om hvordan det stod til med familien. Om hvordan det stod til med hver enkelt. Vi ser det i andre kulturer i dag også. Det er ikke fort gjort å helse. Og gjennom disse gjensidige helsningene så er jeg overbevist om at disse to begynner å fortelle til hverandre om hva de hadde opplevd, om englebesøket, om det som var blitt sagt i. Og her var jo en rekke faktorer i deres fortellinger som samsnakte. Jo, Gud gjør under.
For Maria så sitter det synlige beviset på underets Gud sitter der og tar imot henne i Elisabeth sin person. Vet du hva? Elisabeth trodde Marias ord. Elisabeth trodde Maria. Men ikke bare det. Da blir en annen sterkere bekreftelse. En fysisk bekreftelse fra Elisabeth sitt foster. Og her er Gud ved sin ånd, mektig til stede i denne vesle heimen. Det skjedde da Elisabeth hørte Marias hilsen, da sprang barn i hennes liv. Elisabeth ble fulgt med den hellige ånd. Og vers 44, så sier hun, for se, da lyden av din hilsen nådde mitt øre, sprang barnet i mitt liv. Av fryd, står der. Av fryd. Det var ikke bare at det var et sånn første spark som et foster kom med etter, er det 3 måneder eller noe sånt omtrent. Her var noe mye mer. Fosteret, sier Elisabeth, det sprang i mitt liv av glede. Barnet sprang av fryd. Jeg tror du husker hva engelen hadde sagt til Zakaria. Han hadde sagt det at Johannes, hans sønn, han skal være stor for Herren, og han skal bli fylt av den hellige ånd. Like fra sin mors liv av. Som foster skulle altså døperen Johannes ha den hellige ånd. Det er nesten som du må si at før sin fødsel startet Johannes sitt kall og sin oppgave som herold for Jesus. Og varslet hans kom. Jeg vet ikke om dere kjenner til disse heroldene som de hadde, keiserne på denne tida. Det var sånn at når en konge skulle reise fra et sted til en annet, så sendte han noen som sprang foran vogna, og som ropte, nå kommer kongen, nå kommer kongen, rydd vei, forbered dere på å møte kongen, nå kommer han. Og her, som foster, så begynner altså Johannes denne sin gjerning og tjeneste som herold. Det er Kristus som kommer. Nå er han kommet inn i vårt hus, i Marias liv. Spring av fryd. Det er en glede. Det er et stort og herligt evangelium som her blir forkynt i denne vesle heimen denne dagen. Kristus kommer, og han varsles av han som profetene hadde sagt skulle komme før han, og han skjer fra mors liv av. Vel 30 år senere, så vitner den samme døperen Johannes, nå er han på slutten av sitt liv.
Dere, sier han til folket, er selv mine vitner at jeg sa, jeg er ikke Messias, men jeg er utsendt foran ham. Den som har bruden, han er brudgommen, men brudgommens venn som står og hører på ham, er full av glede over å høre brudgommens røst. Denne min glede, sier Johannes, er nå blitt fullkommen, begynte ved hans fødsel. Og han konkluderer det samme på slutten av sitt liv. Han skal vokse, jeg skal avta. Tilbake til Maria og Elisabeth. For resten av teksten vår, det er Elisabeth sin hymne og lovprisning. For også Elisabeth ble fulgt av den hellige ånd og uttaler Guds ord. Det er til Maria. Vet du hva? Hun er den første i det nye testamentet som proklamerer Jesus som Herre. Som sin Herre. Er han din Herre? Er han min Herre? Elisabeth, hun proklamerer at du, det barnet, det fosteret i Maria sitt liv, det er faktisk min Herre. Hun trodde løftene som var gitt av profetene, det er han. Det er han som er verdens frelser. Det er han som er sentrum i alt sammen. Det er han som må være Herre i ditt liv. Redningsmannen, min Herre. Det er flott. Han er den som skal styre mitt liv, sier Elisabeth. Det er han jeg vil underkaste meg. Det er han jeg vil følge. Det er han som min sønn, Johannes, skal rydde vei for og være en røst for. Det er han. Elisabeth, velsigne Maria for hennes tro og gjerning, og gjør henne til troens forbilde for oss også. Salig, sier Elisabeth, er hun som trodde, for fullbyrdet skal det bli som er sagt henne av Herren. Elisabeth taler profetisk. Taler profetisk. Fullbyrdet skal det bli som er sagt henne, altså Maria, av Herren. Hva er tro for noe? Hva er tro? Jo, tro er tillit. Tro er full tillit og overbevisning om det som ikke er kommet. Tillit til at det som Guds ord sier, det skjer. Det skjer. Leste så fint her om Guds ord. Det er levende og virkekraftigt. Det trenger gjennom, og det skaper noe. Elisabeth bekrefter ordets sannhet og troverdighet for unge Maria. Det kommer til å skje. Det er helt sikkert, Maria, at det du har hørt kommer til å skje. Og vi forstår at den hellige ånd har overbevist og åpenbart for Elisabeth hvem Jesus er. Jeg vet ikke om dere husker hvordan juleevangeliet begynner.
Er det noen som husker hvordan juleevangeliet begynner i Lukas 2? Og det skjedde, ja. Det skjedde i de dager. Det skjedde. Det som Elisabeth hadde sagt til Maria skulle skje, det skjedde. Skjedde faktisk. Det står faktisk to ganger i juleevangeliet at det skjedde. Det er fakta. Bibelen taler sant. Guds løfter, han holder de hver og ett av dem. Det skjedde. Salig, sier Elisabeth, er hun som trodde. Salig er et flott uttrykk. Vi bruker det ikke til vanlig, vet du. Men salig er den høyeste form for lykke som et menneske kan eie. Det er å være salig. Og salig er hun som trodde. Den høyeste form for lykke et menneske kan eie og komme inn i, det er å tro på den Herre Jesus Kristus og holde fast på han. Lykke til med det, og Gud signe deg til å nettopp tro Guds ord slik som det kommer til deg og er åpenbart for oss. Amen. Så var det to spørsmål. Hva hette foreldrene til døperen Johannes? Hva hette foreldrene til døperen Johannes? Yes, full skår, Elisabeth og Zakarias. Hvor bodde Maria? Hvor bodde Maria? Det er virkelig bare to her i denne forsamlingen, så kan det tre som kan det. I Nazaret. Bodde i Nazaret. Der bodde Maria. Men så er et spørsmål som jeg ikke har nevnt. Men hvor ble Jesus født? I Betlehem. Og da er vi der at vi snart kan feire jul.